begynte med sandstrender sånn i slutten av 90-tallet vel. Jeg hadde en egen strand, men hadde ingen plass å gjøre av sanden, så jeg låste skipet mitt med min egen strand. Og det ble grådig populært i Kopervik dette her. Folk spurte hvordan jeg hadde fått det til. Og sånn utviklet det seg at jeg fikk til å pumpe dette ut til kundene der. Så det ballet på seg sånn. Kjellsand, det er oppmalt kjell da, som er forvitret i norsk natur, eller langs norskekysten. Man har enorme mengder av vann. Det er et helt økologisk, naturlig produkt. Det brukes til blant annet hønsefôr, til å gi sterkere egg for verpehøns. Og det blir brukt til rensing av forurenset vann. Absolutt det beste du kan legge på havbunnen da. Jeg tror det har stor betydning. Altså, vi har mange fine strender på Hurum, og særlig på Tofte egentlig. Men det er klart å få denne stranda her, det tror jeg er veldig der, midt i sentrum. Så det er klart at det tror jeg mange vil benytte seg av. Jeg må si at å gå her i stranda, det er deilig. Føles litt sånn sydenaktig ut. Det ser veldig bra ut. Det ser veldig ren og fin ut. Jeg regner med det blir veldig bra når støvet på en måte har lagt seg litt her i vannet. Ja, det ser veldig syden ut da. Det beste å være en kjellsandleverandør, det er jo å gjøre folk glad. Jeg ser det er veldig mange fornøyde kunder, og de er veldig glade når vi har vært der. Og vi leverer jo et rent naturprodukt. I dag er det i vinden å være miljøbevisst. Og vi kan ikke gjøre så mye bedre for miljøet eller bruke kjellsand.